Men kjøpe med forbruket, glemme å si stopp. Hva skal vi gjøre om jordkloden blir brukt opp? Se for deg en planet uten fisk og fugl og trær. For ei grusom framtid, du kan òg få gråstær. Gråstær? Ja, det er ikke gråstær noen ting med søppel og forbruk å gjøre, men bare sånn pjes, det er sånn øyesykdom og ganske skummelt. Vi kjøper, vi forbruker, vi får aldri nok. Mobiler og servise og sånn sulteteglass med skrulokk. Vår klode er i fare, ja, vår klode er blitt syk. Alt for masse søppel. Oi, den puto her var mjuk. Men det finnes en løsning. Det finnes et håp. Jeg vet hva vi kan gjøre med emballasjen til vår hen. Så unnskyld, det var veldig vanskelig. Kildesortering, kast søppel på rett plass. En kildesortering, sånn som plast, papir og glass. Vi kan lage noe nytt av det som du ble kvitt. Men skal kildesortering virke, så må kilden gjøre sitt. Men hvem er kilden egentlig? Kilden er jo deg, den som kjøper noe for så å kaste det. Er kilden i kildesortering. Om du kaster ting på rett sted, så kan det bli til alt mulig kult. Fra en ny sykkel til strøm i huset ditt. Seriøst? Ja, det er Heilsberry's first. Når du spiser frokost, emballasje overalt. Leverposteiboksen blir tom, og hør nå, blir det genialt. For om du kaster boksen i riktig søppelspann, kan det bli en helt ny sykkel. Det går utover min forstand. Det er jo så enkelt. Det er jo så lett. Kasta boss i rett kasse. Nå går jeg i falset. Det er så vanskelig altså. Chillesortering, kast søppel på rett plass. Chillesortering, sånn som plast, papir og glass. Vi kan lage noe nytt av det som du ble kvitt. Men skal kildesortering virke, så må kilden gjøre sitt. Kildesortering, kast søppel på rett plass. Kom igjen nå, Vilde! Kildesortering, sånn som plast, papir og glass. Det er tydelig at du ikke har sunget så veldig masse før. Det er veldig greit om du synger med litt mer luft i magen, så kanskje det blir litt finere. Prøv en gang til. Kildesortering! Ja, det var jo særlig fint. Jeg tror kanskje jeg bare skal ta det alene. Så hvis du hører på meg, så kanskje du lærer noe nytt. Kildesortering er veldig bra. Kildesortering. Kildesortering. Ekko, musikken er ferdig. Ja, det var jeg klar ved.